Melissa. Melissa, Lisa. Hvis du skulle dra på hytta her, ja. Kom oss bort litt. Slapp av. Altså, jeg så jævla trøkk på et sjafsa med deg. Slutt da! Hun har bestemt seg for å dra på en sånn fjelltur alene. Det jo livsfarlig. Skulle du stykke meg? Hva har du for idiotisk motiv til å ville mørde meg? Da starter med at du en løgnaktig jævla utro hore. Klart vi skal ikke blande oss for mye inn i deres saker, men det kan jo virke som dere har et lite samlivsproblem. Han hamner vi her. Jeg var så kjær i deg. Hold kjeft! 2 millioner hvis du blåser hua henne her og nå. Det er ikke din feil. Bare min. Det er intenst.